Velkommen til en ny video med Rasa og Essay. Riktig, i dag så har du rekt til Rohat, because mamma. Det er, tror jeg, første sangen jeg har rekt til Rohat. Rohat? Nei, har vi ikke tatt Andali? Nei, eller, hva heter den igjen? Koko, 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 ja, ja. Hva heter den igjen? Jeg vet ikke hva du mener. Ja, kanskje vi har rekt til den, jeg er usikker. Men Rohat er talentfull rapper i rapgame i Norge, og... Vi er klare for det her. Jeg har ikke hørt på Because den sangen her. Den kom ut i august. Jeg har ikke hørt på den nå. Klar, ferdig, gå. Hallo. Ok. Hola, papi. Jeg kan smile som du ser. Det rolige fløy. Men vi gråter før vi dør. Jeg har traumat i måneder og tilbake. Det er sannhet, vi bare ikke prater. Uansett hvem, hva vil alle hate. Derfor gir han faen. Du kan gjøre som du vil. Men du burde bare vite at en dag kan alle se hvordan dette livet er. Dine para tenker ikke på noe jobb. Tiller sier jo ikke så. Dette kan gå alt i meg. Bare hold hodet kaldt. Because mamma sa basse. No, nei. Det er alltid vibe i musikken, altså. Det er det. Because mamma sa like. Bro, den biten her, fy faen, den er sånn gitaren og... Men Andale, ikke sant? Den var litt annerledes av... Den her? Av... Andre sangene hans, ikke sant? Andre sangene hans er sånn vibe, skjønner du? Det her er vibe, ass. La oss fortsette, ass, bror. Du må bare tro på deg selv. Ta det rolige fløt. Du må banne toppen av ditt fjell. Du må vite hva du selv vil være. Gjøre mamma proud og lære. Eller bare følge drømmen. Jeg er ikke den. Dine para tenker ikke på noe jobb. Tiller sier jobb ikke så. Dette kan gå alt i meg. Bare hold hodet kaldt. Because mamma sa basse. Hva gjorde de? Jeg vet ikke, ass. Jeg likte hva de gjorde med videoen, at det var svart og hvit, ass. Den viben der jeg følte. Musikken er vibet til den virkelig. Det var vibesang. Det var vibesang. Det var ikke sånn der... Det var en rolig vibe. Det var rolig vibesang, det var ikke sånn hypesang. Det var mye mer vibe. Hva mener du? Jeg følte det var bare vibe. Det er råhatt, ass. Nei, videoen var grei. Videoen var grei. Men ja, gutta, hvis dere ville at vi skulle reakte til noe annet, selv om det her ikke var sånn store reacting, vi sa ikke så mye, men ja, kommentere det nede, kommentere hva som helst, hva vi skal reakte til, og vi skal få fikse det. Og ja, gutta, ta vare. En piss.